det som er dritt med at barn er overvektig, er at innen de er 40, så er de døde. Shut the fuck up. No, bitch. Stop being a fucking cunt. Bitches. Shut the fuck up. Lite egentlig jente. Nobody even wants you here. I'm so famous, bitch. Truls er pedo, Truls er pedo, Truls er pedofil. Hallo folkens, og velkommen tilbake til fengselscella. I dag så tenkte jeg å dele noe ganske eksklusivt med dere, så det er viktig at dere liksom ikke deler det her med noen andre. Men det kan være at veldig mange av dere ikke vet om det her. Men på internett da, så finnes det et sted som er stappa med retarda mennesker. Og nei, jeg snakker ikke om norsk YouTube, i hvert fall denne sammenhengen. I dag snakker jeg om blogg.no. På blogg.no så finner du alle typer liksom retarda mennesker. Du har liksom politisk retarda mennesker, du har liksom straight out retarda mennesker, og så har du liksom retarda mennesker som er så retarda, men så har de så mange retarda følgere, at de på en måte slutter å være retarda, hvis dere skjønner hva jeg mener. Men uansett da, vi skal i hvert fall se på en av de som er på toppen i liksom retardness da, på blogg.no, nemlig Stina Blogg. For dere som ikke vet hvem Stina Blogg er da, så er hun sånn kort fortalt en blogger selvfølgelig, og en norsk livsstils-youtuber da, som har liksom spredd kreft på norsk YouTube de siste 5 årene. Innholdet til Stina er veldig konsentrert rundt å gi tips og råd til jenter som Truls har lyst til å knulle, også kjent som jenter under den seksuelle lavalder. Og det hun snakker om sånn hovedsakelig på bloggen sin og i videoene sine, er liksom ting som omhandler for eksempel helse, sånn trening og kosthold, eller sminke og skjønnhet da, for den saks skyld. Men i ny og ned så velger hun også å ta for seg litt større temaer da. Temaer som ofte på en måte krever litt refleksjon og litt forståelse for at man på en måte skal kunne fordøye det på en ordentlig og saklig måte. Problemet til Stina er at hun er fuckings hjerneskada, og når hjerneskada folk på en måte prøver å ta for seg større problemer og større temaer, så blir det veldig, veldig fort konflikt, ikke sant? Det som er dritt med at barn er overvektige, er at innen de er 40, så er de døde. Å si at overvektige barn dør innen de er 40 er jo kanskje en litt uheldig uttalelse, men jeg tror likevel at det er mulig å på en måte ro seg inn igjen da, selv om det er helt super retarda. Problemet til Stina er bare det at når hun sier noe tilbakestående, i stedet for å legge seg flat, så tar hun heller og angriper de som kritiserer henne for det. Greit, vi informerer oss om sukker og så videre, men å si at unger dør når de er 40 med overvekt, fy faen er frekt sagt der. Skulle virkelig ønske jeg ikke var en kar nå, og heller en jente, for du fortjener en real juling. Du sier så mye som faktisk kan såre folk, selv om jeg har sett videoen din der du forklarer. Du kan ikke havne i rullestol av å drikke litt brus og så videre. Er en viss grense om, det er for, om du et for mye. Dette er hvordan konebankere starter. Sånn der det. Åh, hadde ikke jeg vært en kar nå, skulle jeg gitt en real omgang med juling. Vet du hva, jenter? Hvis dere noensinne ender opp med en mann som banker dritten ut av dere, dette her er hvordan det starter. Oh my god. Jeg er enig i at den kommentaren til han fyren liksom kunne klart seg uten julingen, men å si at han er i startfasen av å bli en konebanker, er vel kanskje litt mye. Altså, det er ganske mange kvinner, og ikke minst menn, som jeg også liksom har sett for meg at skal skje fysisk fæle ting med. Men det gjør ikke mer til en konebanker, men ifølge Stina så er jeg en konebanker uansett. Så hvis noen lurer på hvordan det går med liksom dama, så er jeg en konebanker da. Den første tingen som jeg hater, og som irriterer meg grønn, er når folk skal alltid skrive first. Stina har veldig mye hat og frustrasjon. Hun omtaler selv liksom livet sitt som helt fantastisk og et skikkelig luksusliv. Men i realiteten så er det tydeligvis noen sånn få utfordringer da, som bare blir alt for mye. Blant annet fugler da, som hun hater. Jeg hater fugler. Jeg hater de ekstremt mye. En annen konflikt som Stina har med seg selv er konflikten mellom det at hun har lyst til å være liksom en sånn storesøster, og det at hun hater barn. På den ene siden så har hun veldig lyst til å være en storesøster for de yngre jentene, og hjelpe dem gjennom puberteten og sånne ting. Mens på den andre siden så henger hun ut yngre jenter som på en måte setter spørsmålstegn ved innholdet hennes. Jeg har faktisk en blogg som er kjent nok til at jeg tjener masse penger, bor på vestkanten i Oslo. Det er ganske dyrt å bo her, men for meg så er det ikke noe problem, fordi jeg tjener såpass mye på bloggen. Så nei, jeg gjør ikke dette helt gratis bare for oppmerksomhet. Det er faktisk noe jeg får betalt for. Hver gang du som hater meg og som slenger dritt går inn på bloggen min, så tjener jeg penger, så tusen takk for det. Senest når jeg hadde en meetup, hvor det var Ben & Jerry's meetup, så var det en jente som spurte, hvor mye penger tjener du? For det første så har ikke du noe med deg. Ikke din business,
ingenting med det å gjøre. Det dritfrekt å spørre hva noen tjener. Det personlig. Et annet problem med det luksuriøse livet til Stina folk som lurer på hvor mye hun tjener. Stina mener at dette helt personlig, og at folk ikke har en dritt med dette å gjøre. Og i veldig mange tilfeller så jeg ganske enig i det. Men i Stinas tilfelle så må man jo på en måte forstå at folk blir nysgjerrige. Stina produserer kun søppel og dritt som ikke krever noen ting, og ifølge henne selv tjener veldig, veldig godt. Så på den ene siden så sitter du og briefer over hvor mye du tjener, mens alle ser at du kun produserer søppel. Folk lurer på, hvordan er det jeg kan produsere søppel og tjene penger? Det er det som er realiteten. Kjernen er å være naiv og ikke smære smart, det er jeg ikke. Så det som er dritt med at barn er overvektige, er at innen de er 40, så er de døde. Stina mener at man automatisk får veldig mye hat da, av å være en offentlig person som henne. Og på mange måter så kan det stemme i ulike tilfeller, men i Stinas tilfelle så får hun hate fordi hun sier tilbakestående ting på internett. Det er en selvfølge at man får hat for sånne ting. Så derfor plukket jeg ut noen kommentarer fra blogg, YouTube og Instagram i går, som jeg skal lese ut nå, og håper dere får den like god latter som jeg får hver gang jeg får sånne kommentarer som det her, for det er jo... Man kan ikke gjøre annet enn å le. Det er nei, vet du hva, jeg blir ikke flau av at det dukker masse bilder av meg selv i underklær. Hadde jeg blitt flau med det, så hadde jeg ikke tatt de bildene. Man kan ikke gjøre annet enn å le. Jeg er dritstolt av gammel, og jeg vil ta hundrevis av bilder og legge det på en blogg. I'm gonna do that. Man kan ikke gjøre annet enn å le. Det er min mening, Jonas Beckis. Uff, jeg er så feil, ass. Man kan ikke gjøre annet enn å le. Stina er også en person som er veldig opptatt av å vise at hun ikke tar seg nær av ting, da, at hun ikke blir salty over hatkommentarer eller lignende, og at det egentlig bare er noe hun ler bort, da. I realiteten så er det veldig, veldig tydelig at hun er super salty, og at hun tar seg veldig, veldig nær av kommentarene. Hun tar seg også veldig god tid til å svare og på en måte diskutere tilbake, og jeg skjønner ikke hvorfor hun i det hele tatt skulle investert noe tid i å svare ordentlig på kommentarer som egentlig bare er morsomme hatkommentarer som hun ikke skjønner at folk kan få seg selv til å skrive. Litt snodig tidsbruk, for å være helt ærlig. Jeg fant også et litt nyere blogginnlegg fra Stine her, hvor hun har skrevet opp noen av de tingene hun har lært da i løpet av 2016. En av de tingene er at hun tydeligvis har lært å prioritere kvalitet overfor kvantitet. Men altså, det er bullshit, det må vi kunne innrømme. Altså, innholdet til Stine kunne vært produsert av en fucking ape eller en 12-åring for den saks skyld. Å lage topp 10-lister, det er dritt, det er fucking kvantitet, ikke kvalitet. Men uansett da, med tanke på det her da, med hvor shit innholdet til Stine er, så har hun faktisk vunnet en fucking pris på Gullsnutten tilbake i 2015, jeg tror det var fra årets videoblogger, selv om hvis dere går tilbake og ser på det innholdet, så er det også fucking shit, sånn som resten av kanalen hennes. Men det her var liksom på den tiden hvor Nordic da, ikke sant, var de som sto bak alt av nominasjoner, alle vinnere, ikke sant, det var de som styrte hele opplegget. Men den dag i dag da, ifølge Kim Køste og fra gutterommet, så er det ikke Nordic som står bak liksom selve hovedavgjørelsene på Gullsnutten da. Men likevel da, så er tydeligvis et av hovedmøtene blant dommerne til Gullsnutten på Nordic Screens da, altså kontorene til Nordic Screens. Det er bare en sånn interessant ting, tenker jeg da, med tanke på hvor fucking korrupte Nordic Screens er, og hvor fucked up hele det systemet deres er. Men det er bare noe jeg slenger ut her da, bare noe jeg tenkte litt over. Det trenger nødvendigvis ikke være sånn at det er koblet til noe. Konklusjonen i denne videoen her er litt vanskelig å komme frem til, rett og slett fordi det er veldig vanskelig å skille mellom om Stina egentlig bare er dum, eller om hun er mentalt handicappet. Uansett er alt innholdet hennes fucking søppel, og det skulle egentlig aldri vært publisert på nett, og noen av de meningene hennes er helt motbydelige, og fucker med hodet til små kids liksom. Ikke at jeg egentlig bryr meg om det, jeg fucker med hodet til små kids selv liksom. Men sånn til fremtiden da, Stina. Hvis det kommer en problemstilling som krever hjernekapasitet, ta og la være å kommentere det. Ikke forholde deg til det, ikke sant? Fordi hvis det krever hjernekapasitet, så vet du at, ok, her har jeg ingenting å stille opp med. Hold deg liksom heller til sminke og skjønnhet. Du tjener tydeligvis veldig godt på at små kids sitter og crincher til videoene dine. Tusen takk for meg.